sammen, og velkommen til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Norway Twins mamma. Og i dag så skal vi ha en ny mat på lørdag video. Tusen takk for tålmodigheten deres, men nå er mat på lørdag tilbake. Vi måtte bare ha en liten pause. Bra! Nå er vi tilbake, og vi skal starte rett på en selvoppfunnet oppskrift. Er det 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 sier? Ja, vi sier det. Ja. Dette er Guro og Pias høstsuppe. Og det er ikke mange ting vi skal ha oppi, og det du trenger, det er litt grann biffkjøtt eller svinekjøtt, det velger du helt selv. Gulrøtter, poteter, vi har valgt å ta grønnkål. Det er også helt fint å bruke kinakål, eller bare kutte ut kål i det hele tatt. Så trenger du litt krydder, salt, pepper, kanskje litt hvitløkskrydder. En terning med oksebuljong, og litt rapsolje til steking. Sånn. Og så skal vi fylle på litt vann. Oi, sånn, da hoppet den poteten. Vi begynner med 1 liter vann, men jeg tror ikke vi skal... Skal vi dekke over nå til grønnsakene blir dekket. Og det var ikke fullt 1 liter. Da er det ca. 1 dl igjen, tenker jeg, for jeg tror du skal... Og da kan du heller fylle på etter hvert. Nå har vi altså tatt oppi salt og pepper, for vi har noe hvitløk oppi. Det er også, vi tar ikke mye, det smaker vi heller til etter hvert. Du kan strø på selv, så lenge det er strø. Hadde det vært biter, så hadde det blitt annerledes. Da er det jo bare å la det stå og koke og gjøre seg klart. Da skal det stå og koke og godgjøre seg under lokk til gulrøttene og potetene er møre. Og det kjenner du med en gaffel etter hvert, eller du tar en skje og smaker deg til. Suppa har nå kokt i ca. 25 minutter. Og så nå tar vi oppi kål. Dette er også tidspunktet å sjekke om man trenger mer vann. Vi bare døtter kålen oppi vannet sånn at den får litt tid til å koke inn. Og så gir vi det ca. 5 minutter til, og så er suppa klar. Nå er suppa klar, og vi skal kose oss litt. Jeg tror dette her blir veldig godt. Den lukter fantastisk. Ser ordentlig sånn høstsuppeaktig ut. Det er høstsuppe. Jeg kan ta... Ida, jeg ordner. Du vil servere meg, tusen takk. Vær så god. Hvor var den? Den var god. Ja, den var veldig god. Men vent på spisen. Vil du ta litt mindre biter av gangen? Eller det? Ja. Tusen takk for at du så på. Jeg har ikke tid til å se, jeg må bare spise. Ja, tusen takk til mamma som ville være med på video. Og så snakkes vi. Ha det! Ha det! Kan du ta på litt mer? Skal du ikke spise bare bollet, du? Nei. Ta gjerne med litt oppi. Nå er det det med krydderet, at vi traff veldig fint med det. Ja. Også at vi tilsatte litt mer hvitløk etterpå, det var også ganske greit. Det var veldig god. Ja, da er vi enige om det.